Det er viktig at hun er rolig, for en hund som kun ramper seg i jaktsituasjoner er bare til bry og ordnelse. Akkurat det kan du gå inn til hunden. Før du reiser på jaktprøve og jakt, må hunden gjennomgå aversjonsdressur. Dette er for å få sauebevis, som kreves de fleste plasser i dag, der du skal jakte eller gå på prøve. Ta kontakt med den lokale hundeklubben eller jegerforeningen. De kan gi deg informasjon om hvor og når det arrangeres kurs for å avlære hundene å jage sau.